Exodus chapter 12 verse 7. Andre Mosebok kapittel 12 vers 7. Exodus 12 verse 7. Andre Mosebok 12 vers 7. He says, then they are to take some of the blood and put it on the sides and the tops of the door frames of the houses where they eat the lamb. Så skal de ta noe av blodet og stryke det på de to dørstolpene og på bjelken over døren I de husene hvor de spiser det. He's saying that on the 14th day. Han sier at på den 14. dagen. When you slaughter the lamb at twilight. Når du slakter lammet på kvelden. You are to take the perfect blood of the perfect Passover lamb of God. Så skal du ta det perfekte blodet av Guds perfekte påskelam. And then you take the blood. Og så skal du ta blodet. And smear on the sides. Og smøre på sidene. And the tops of the door frame. Og toppene av dørrammene. In the houses where they live. I de husene der de bor. And he says. Og han sier. That when you do so. At når du gjør det. Look, let me explain to everybody. Focus. Se, la meg forklare. Alle fokuser. This is the wood. Dette veden. And the wood. Og veden. And the wood. Og veden. And the wood down. Og veden nede. Of the door. Av døra. Of the door frame. Av dørrammene. Then all of it is smeared with blood. Og alt smurt med blod. And remember. Og husk. The escape. Flukten. Is going to pass through. Skal gå gjennom denne døra. But focus on this. Men fokuser på dette. But the lamb men lammet. Had to be slaughtered at the doorway, right there. Måtte bli slaktet ved inngangen. Rett der. So there was so much blood poured there. Så det var så mye blod helt ut der. And after that, it was smeared. Og etter det så ble det smurt. And then, og så. When the midnight hour came, når midnattstimen kom, and the destroyer came, og ødeleggeren kom, nobody opened the door. Det var ingen som åpnet døra. They said, "Hey!" Og sa, "Hey!" We have been doing good work. Vi har gjort et godt arbeid. I've been evangelizing in Kaptembwa. Jeg har evangelisert I Kaptembwa. Hey! Hey! I've been building homes for widows. Jeg har bygd hjem til enker. I am morally upright. Don't touch us. Jeg moralsk. Ikke rør oss. No! Nei! He said. Han sa. When the midnight hour came. Når midnattstimen kom. Death had to occur in Egypt. Så måtte døden skje I Egypt. And when the destroyer came. Og når ødeleggeren kom. And he saw the houses. Og han så husene. Where the blood had been poured. Der blodet hadde blitt helt ut. Meaning. Som betyr. Death had done its work there. At døden hadde gjort sin jobb der. Death had happened there. Døden hadde skjedd der. So he went to the other side. Så han gikk til den andre siden. And slaughtered the firstborn. Og slaktet de førsteføtte. These ones were saved. Disse ble reddet. By nothing else. Ikke av en annen ting. It was not by moral excellence. Det var ikke av moralsk fortreffelighet. It was not moral uprightness. Det var ikke moralsk rettskaffenhet. It was not some kind of holy act. Det var ikke en type hellig gjerning. But was basically squarely based on the blood of the lamb. Men det var rett og slett basert på lammets blod. The Lord is using this to speak to the church globally now. Herren bruker dette for å tale med menigheten globalt nå. He's telling the church. Han forteller menigheten. That hey church of Christ. At hey Kristus menighet. I can see. Jeg kan se. That the perfect Passover lamb of God. At Guds perfekte påskelam. Has been slaughtered. Har blitt slaktet. And his blood poured. Og hans blod helt ut. Hey church of Christ. Hey Kristus menighet. Ever since you received the Lord. Siden du tok imot Herren. Are you really covered by the perfect Passover lamb? Du virkelig dekt av det perfekte påskelam? Are you really covered? Du virkelig dekt? By the perfect blood. Av det perfekte blodet. Of the perfect Passover lamb. Av det perfekte påskelammet. Of God. Av Gud. So the Lord sent me here. Så Herren sendt meg hit. To ask some serious question. For å stille noen alvorlige spørsmål. The Lord sent me to ask the church. Herren sendte meg for å spørre menigheten. Church of Christ. Kristus menighet. Ever since you became born again. Siden du ble født på nytt. Are you really covered by the perfect blood of Jesus? Du virkelig dekt av Jesu perfekte blod? Because we have seen. Fordi vi har sett. That when the midnight hour strikes. At når det ringer I midnattstimen. Nothing else matters. Så det ingenting som viktig. Only the perfect blood. Bare det perfekte blod. Of the perfect
Passover Lamb of God. Av Guds perfekte påskelam. It does not depend on how you worship. Det er ikke avhengig av hvordan du tilbyr. How many churches you build. Hvor mange menigheter du bygde. How many people you led to the Lord. Hvor mange folk du leder til Herren. But that you may be found covered. Men at du skal bli funnet dekt. By the perfect blood. Av det perfekte blod. And he says when the midnight hour arrives. Og han sier at når midnattstimen kommer. Those who have trusted in the blood. De som har stolt på blodet. Believed in the blood. Trodd på blodet. Had faith in the blood. Hatt troen på blodet. Those who relied on the blood. De som var avhengig av blodet. Are you really covered by the perfect blood of Jesus? Er du virkelig dekt av Jesu perfekte blod?